Hei, det er Morten her. Som dere vet så driver jeg og tar noen bilder, og jeg tenker å vise dere litt hvordan dere ser ut i på vegg. Her har du et av de mest populære, det er i tur Andreas Bryggo. Og det er et HDR-bilde, og det er 60x90. Det har blant annet 19.000 treff på en bildedelingstjeneste på nett, så det er ganske mye. Kan vi gå videre til et tok ganske nylig. Det er også et HDR-bilde. Det er av Sjøgato der også, eller Vefsna, kan du ikke si. Det er litt mørkt her, så det er litt vanskelig å se, men det er en spesiell, fin timmel. Dette ble litt skadet under transport, sånn på venstresiden, men det har jeg kjært vekk, så det er som nytt. Her er det 50x75. Og jeg kan vise dere hvordan det ser ut på baksiden her. Som dere ser her så har vi et sånt metalloppheng med aluminium. Da kan vi jo bruke to skruver satt på vegg og på heng der rimelig godt. Og det er solid. Det er blant annet i 4mm tjukk aluminiumsplate i bildet og 3mm med glass, og så har du selv i bildet. Så det tåler en del. Jeg kan jo avslutte med et som jeg liker veldig godt selv. Det er et HDR-bilde på 60x90. Det er også det er tatt på andre veien på i Vefsna. Her har jeg jo fått med nordlys og litt kvart. Det er jo litt mørkt her, men han ser det bedre når han er på nært hold, holdt på å si. Det er meget bent. Det er jo anledning for å komme og se hvis dere vil se de bildene. Det er bare å ta kontakt.